Ikke hør på mor i dag. Det lover jo bra. Mitt navn er Miranda Mehti, jeg 39 år. Dette her Vega, hun en border collie på 4 år. Vi holder på med noe som heter frisbee freestyle, og det da frisbee med triks og moro tatt sammen. Opp og bamsi, opp og bamsi. Opp og bamsi, ja. Frisbee-miljøet i Norge bitte lite. Det jeg og ei til som konkurrerer. Vi håper selvfølgelig at det kan skape litt større interesse og at flere vil være med. Vi ikke hører på mor i dag. Vil ikke høre på mor i dag. Jeg ikke noe glad i folkemengder, så da gjør man egentlig ikke sånne ting som det her. Men har jeg med meg hund, så kan vi erobre verden. Det bra. Vega, hun en veldig ærlig hund. Sånn at hvis jeg blir for alvorlig, da vil hun ikke være med. For Vega kan. Det ikke hun jeg bekymret for. Og hvis vi messer opp, så det ikke Vega sin feil. Nei. Lykke til. Voff. Ja. Hei, Svart. Hei. Hva heter du? Marianne heter jeg. Dette Vega. Hvor du fra i Norge? Jeg bor på Bommeland i Østfold for øyeblikket. Og hva bruker du bikkja til? Frisbee freestyle er det vi egentlig holder mest på for tida. Hva for noe rase er det? Det border collie. Border collie. Mm. Jeg vokste opp med en border collie. Hun så helt annerledes ut. Jeg tror vi klar for å se det dere skal gi oss, så scene deres, vær så god. Takk skal du ha. Rundt, plass. Rundt, mellom. Sitt. Bra, stå av. Mellom, bra, mellom. Det var helt rått. Helt fantastisk. Og det jeg vet er at dere bikkja syns det er artig å Ja, det det som er viktig. Og syns det er steike artig å få lov til å holde på med det. Godbil. Ja, har du lyst på godbil da? Nei, jeg har lyst på godbil. Det ser så godt ut med godbil. Dere her skal du være ufattig stolt av, og du må ha verdens beste hund. Du har gjort en kjempejobb. Dette var så gøy! Det veldig søtt, fordi du ser at dere har så godt forhold, og det jo essensen av det hele. Men jeg må bli glad, dere to.
Det er den kuleste erten i dag, da. Skal jeg være helt ærlig. Tusen takk! Vi skal avgi stemme. Begge dere to av for et ja-flok. Her er det da i hvert fall ikke tvil. Ja. Tusen takk! Ja. Ja. Videre i norske talenter. Gratulerer! Det er komponistene og vitne. Nå skal han bamsen vår få litt godbit da. Bjarne! Bjarne, kom da! Hæ? Kom! Jeg har tatt opp meg skoen. Ja, men kom da. Se her, skal du få litt godbit. Rulle! Rulle nå! Ja, ja. Altså godbit. For en gutt.